Når det gjelder Theo, som vi skal se nærmere på, så fikk hesten andre plass bak Farmen Simon sist. Ja, det var mange av disse hestene som var med sist. Faktisk hele streken var med. Driver inn, rører og galopperer. Faks må den avslutte bra ut i banen, men Theo gjør et veldig bra løp etter pause. Mjølner Tore var ute av taktene og kakler i køen der, ser vi litt lengre bak. Han har bra kapasitet. Modinans Viking kjørte oppi på den første bortre langsiden, kommer OK tilbake. Farmen Simon var det lite å gjøre med. Theo ble toer, avslutter bra. Det er mitt første valg. Jeg tror den gått framover med det løpet i kroppen og står bra til her. Så streken så egentlig fint inn i løpet. Det er gode hester på 20 meter, men jeg velger å kappe de. Bleiklifaks, Tangenfaks, Haugestadjon, alle de er i strålende form. Men jeg spiller nummer to Theo, tar med fire Modinans Viking, som var stor favoritt i dette løpet vi så. Men da kjørte hesten oppi på den første langsiden, galopperte og tapte for mye. Mjølner Tore, hvis han har en god dag, fungerer optimalt, så kan den vinne. Jeg fikk heller ikke råd til Faks Målin, det gjelder ikke driven, så er et løp her, så kunne jeg nesten ha spilt alle, men jeg velger å stå på 1, 2 og 4. Og Theo er et førstevalg for deg. Kai Hansen skal ut med to Theo i V65-1, nå med løp i kroppen. Ja, den synes jeg gikk fint sist gang. Han var veldig godt forberedt, så den tror jeg har en god vinnersjans. Som type, litt dorsk, litt treg? Ja, han er litt sånn, men han får lov til å gjøre som han, litt som han selv vil, og ikke er på halmeten, så går den alltid bra. Og han har vel ikke så lang speed på speed hvis vi må bruke den veldig tidlig, men hvis vi får spart den, så er det ikke så mange som slår den, tror jeg, på en speed. Når det gjelder Theo, så kan jeg gjerne spørre litt om balanse, eventuelt endringer, vet du om det? Nei, det vet jeg ikke. Han går bare beint frem, og det skal han helt sikkert gjøre i dag også. Vi tar med oss Ole Jonny Solberg. Du skal ut i bilen, Ole Jonny. Det var ikke så lett å kommentere på de bildene du så. Det er vel lettere når du sitter her selv? Ja, nei, det ble dårlig. Det ble lang avstand på dem, og ja, nå var det litt spesielt til første løpet. Det var en som løp veldig langt foran de andre. Nei, det var nok med oss mer i bilen. Jep, V6-1, åpen, sa du. Ja, fem faks mål inn må med igjen varme seg ordentlig på bongen. Han har fått et løp i kroppen og er interessant på strekene. Fem faks mål inn som går på sitt beste, så rett bra spor, og tilsjansen er egentlig stor her. Sånn, Toteo må med, varme fint, har fått et løp i kroppen. Nummer de Tangenfaks som regler litt oppen. Lite hester, fast bane er den avhengig av, det er vel. Han er i kanskje halveste laget, men de Tangenfaks takler sånne forhold, så i hvert fall den 3-2 Theo, 5 faks mål inn, 9 Tangenfaks, bak til Luri 1 Mjønner Tore, som galopperte sist over Auto. Denne gangen er det voldte, det hjelper betraktelig. Nummer 4 mål Dinas Viking, Feilfritz og Dugern, og en hest som 3 driver inn, er jo heller aldri helt bort. Det går kanskje an å prøve med 2 Theo, 5 faks mål inn i Tangenfaks, men jeg er langt ifra sikker om det holder, men det er 3 gode løp i hvert fall.
helt sikkert gått fram med løp i kroppen med nummer 2 Theo. Kai Johansen hadde trua. Gode kalvprosesser på startstreken. Sju blekk til faksa og Leon Øster kjører den. Favoritten 2, Theo, som har utløp i kroppen, og ble nummer 2. Greak med den første V65-avdelingen. Tredje drivvind galopperer på vei mot T. Fire mot Dinas Viking, godt i gang. Vi mot Modinas Viking til litt. Fem faksmål i nærmest, der etter en med under Tore. Der etter Nytangen faks godt gang fra tillegg til Augusta Jonfellerten. Skyblekkelig faksa helt på topp, tapp litt meter. Det gjør også at Kodra. Til Augusta Jon galopert på den første svingen, hvor fire Modinas Viking er i verringen. Han nærmer seg fem faksmål inn bak den en med under Tore utenfor den Nytangen faks som er på vei frem. Nummer tre drivvinden har blitt disket. Tre drivvinden er disket. Vi har fire Modinas Viking derfra. Kommer opp på de første fem, settes til 30,6. Fire Modinas Viking, fem faksmål inn i ryggen. Deretter når de tangen faks, fjerde sten mener Tore. Bak den så har vi 6-12 Viking, utenfor den 2 til. Deretter de øyeste jorden innenfor den skyblekte faksa bakers nummer 8, Kodra. Fire Modinas Viking derfra. Det handler om et fjerdevalg som vakser fem vaksmål inn, som vakser ni tangen vaks, nest favoritten. Nå lengder til 6 stolt Odin, som utenfor seg er en mener Tore. Bak den har vi favoritten 2 Theo. Bak den 10 Augusta Jo. Bak den 1 8 Kodra. 1000, de går etter 29 blank. Renten igjen av V65-1, Høytan styrer med fire Modinas Viking ut i spor igjen med ny tangen faks. Fem faks som all inn har ledreggen. Fjerdest av 6, stolt Odin, der etter igjen mener Tore, skyblekke faksa. Så har vi 2 Theo bak den 10, Øgsta Jone bak den 8, Godra. Fire Modinas Viking opp utvendig kommer ny tangen faks. Fem faks mål inn bak disse. Fjerdest av 6, stolt Odin, skyblekke faksa, galperer som et femte. Ny femte da igjen mener Tore, slags han utvendig. Fire Modinas Viking, opp på trykker nummer 9 tangen faks, bak disse fem faks mål inn. Deretter så har vi 6-12 Odin. Kraftig trykk nå fra 9 tangen faks til fire Modinas Viking, fem faks mål inn, skyggelisse. 6-12 Odin, fortsatt fjerde, 51 mindre Tore, deretter 2 Theo. Fire Modinas Viking holder fortsatt stand, vi har 500 meter igjen til mål. 27, nå er 500 meter med fire Modinas Viking, 9 tangen faks, bak disse fem faks mål inn. Derettersom fjerde 6-12 Odin forsøker ikke under 2 Theo uten at det biter spesielt. Fire Modinas Viking fortsatt i feringen. Fire Modinas Viking i tangen paks. Fem paks mål inn bak disse 6-12 Odin innvendig. Deretter 10 Augusta Jon 2 Theo. Til på oppløpet 9 tangen paks har fått et grep. 2 9 tangen paks har lengten til nummer 4 Modinas Viking. Fem paks mål inn forsøker seg. Ni tangen faks fortsatt en par lenger fram, fem faks mål inn. Ni tangen faks fortsatt i feringen. Ni tangen faks er løsningen på den første V65-avdelingen. En vinner øst, vinner igjen. Ni tangen faks foran fem faks mål inn. Fire Modinas Viking. Ja, det blir nummer 9 tangen faks som vinner V65-1. Får en fin start Gunnar Østvold. Innleder som tredje hest. Går ut til døden, stryker kraftig på ledende nummer 4 Modinas Viking. Og kobler også grepet på den til slutt. Perfekt med bak der satt nummer 5 Faks Målin, som gjorde et bra løp, men ikke klarte å
Men den klarte ikke å utfordre Tangenfax når den nærmet seg mål, så kanskje litt småskummelt ut i utgangen av den siste svingen. Den får maks, blir toer. Holder vel nummer 4, Modinas Viking, unna til tredje. Fjerdeplassen til nummer 1, Mjølner Tore, Otto Kodran, den gikk ganske bra til slutt. Favoritten var en skuffelse, fungerte ikke som best, og var langt etter i mål.